Da går vi fram på den siste bolken. Og det er at man må være litt orientert om hvilke muligheter som finnes for å fremtvinge, eventuelt påvirke, en utvikling i ønsket retning. Og det er jo, når vi snakker om de reaktive virkemidlene, det er hvor den alminnelige prosessen, altså samarbeidslinjen mellom arbeidstaker og arbeidsgiver på bedriften, ikke kommer fram til den konklusjonen at vi skal gjøre forbedringer. Og det blir ikke gjennomført. Og vi har en masse konflikter på, men langt mer før antagelig, vi har hatt en masse konflikter hvor det er stor strid om det er virkelig nødvendig å gjøre de og de forbedringene som mases om, kan man si det, for arbeidsgiversiden. Så er ofte det sagt. Er det virkelig nødvendig dette her da? Det koster jo så mye penger. Og det vi skal se på nå, det er jo den siste del i HMS-regimet. Hva skjer, eller hva kan skje, for å få til den ønskede atferdsendringen? Tilbake, ledelse, er et spørsmål om påvirker atferd. Også i HMS-sammenheng så er det staten som har ledelsen, for de har laget forskriftsverket, og det er en omforent politikk at vi skal ha et forsvarlig arbeidsmiljø. Så nå skal vi se på det, på de reaktive virkemidlene. Og her tar jeg også med, jeg begynner med verneombudet. Jeg tror at verneombudet er den viktigste institusjonen i det daglige HMS-arbeidet. Det er han eller hun som har vært skolert, har fokus i henhold til skoleringen på at det skal være et systematisk, kvalitativt, godt og dokumenterbart HMS-arbeid på min bedrift. I riset bak speilet som verneombudet har, det er jo for det første å innrapportere forhold til Arbeidstilsynet, og i verste fall gi inngrep selv med å stenge deler av virksomheten. Verneombudet har altså fått en veldig sterk rolle. Litt bredere, og med kanskje enda større tyngde, har nok et arbeidsmiljøutvalgsvedtak. Det som er den store fordelen for arbeidsmiljøutvalget, det er jo der sitter lederen i møte. Der sitter han i møte. Og får høre innsigelsene eller argumentasjonen for, nå er dette blitt så ille, nå må vi få endring, vi må kjøpe dette utstyret, vi må få til bedre luftanlegg, og så videre. Så et vedtak i arbeidsmiljøet er jo veldig bredt anlagt og har en god legitimitet i bedriften, det vil jeg tippe. Og her har vi et kraftig virkemiddel at de også kan stanse virksomheten eller del av virksomheten. Arbeidstilsynet er jo den første i denne sammenhengen, den første ekstern instans. Og det er alltid, ja, det har store fordeler å få brakt en tematikk over i en ekstern. Da slipper man dette her beskyldning om at ja, dere rotter det sammen og bare sitter på avdelingen og klager og så videre. Det å få en uhildet instans som kan både de faglige standard ut i tilsvarende arbeidsliv. De kjenner jo hvordan kjemiindustrien er, fiskeriindustrien og så videre. Dette kan de. Og så vet de veldig godt hvordan regelverket er. Arbeidstilsynet er den viktigste aktør på myndighetssiden naturligvis. De utøver tilsyn, de skal varsles hvis noe ekstraordinært skjer, og de rutinemessig så går de jo på tilsyn på bedrifter, men de skal altså varsles ved ekstraordinære tilfeller, og de skal ha full oversikt om hvem er det som er ansvarlig verneombud, eventuelt hovedverneombud og AMU. Så de har de aller beste muligheten for å komme med tilsyn og gi pålegg. Det mest praktiske når det gjelder reaktive tiltak, det er jo pålegg for arbeidstilsynet. Konkrete pålegg. Når et pålegg er gitt, vi må stadig bevege oss fra venstre til høyre her. La oss nå si at arbeidstilsynet gir et pålegg
Det gir selvsagt i dag i skriftlig form. Det kan påklages, det forvaltningsvedtak. Pålegget kommer inn i bedriften, og hva er, da er jo spørsmålet, hva er det som skjer nå? Skjer det slik vi har fått pålegg om, eller neglisjeres pålegget? Jeg tror dere vil være overrasket over i hvor stor grad pålegg fra Arbeidstilsynet har vært neglisjert. Jeg skal trekke fra en bestemt sak. Det var slik, nå skal jeg trekke fram en case. Det var slik at Arbeidstilsynet driver jo selvsagt regelmessig inn tilsyn ved våre sykehus. Og det er jo store bedrifter, og det er... Og her er det vel... Ja. Jeg leser. Arbeidstilsynet i Oslo gjennomførte i juni 2011 stikkprøvekontroller med arbeidslokaler inneklima ved Oslo Universitetssykehus lokale på Ullevål og Radiumhospitalet. Tilsynet avdekket alvorlige og uforsvarlige mangler i et så stort omfang at det resulterte i vedtak 18. juli om 10 pålegg. 10 punkter. Pålegg 1 stilte krav om at helseforetaket må utarbeide og vedta en oppdatert, prioritert og tidfestet vedlikeholdsplan for utbygging av bygninger og arbeidslokaler. Planen skal behandles i AMU og vedtas av styret for sykehuset. Det er et pålegg for Arbeidstilsynet at dette skal på sakskartet i sykehusstyret. Og den skal oppdateres minst en gang per kvartal og ha en tidsramme på maksimalt 3 år. Det er altså et spisekart. Dette har dere å gjøre. Frist for gjennomføring av pålegget var 1. november 2011. Vedlikeholdsplanene er fortsatt ikke ferdigstilt og vedtatt. Pålegg om vedlikeholdsplan gjentas nå med ny frist for gjennomføring 1. mars 2012. Husker for Dagsrevyen, muligens dere husker det også, at direktøren stod frem og sa, jo, men dette koster jo helt vanvittig med penger. Og da er vi tilbake til det vi har vært innom, økonomiske hensyn, tross alt. Det kan ikke brukes som argument hvis det er så farlige forhold som dette. Kom igjen. Du er for kjapp, unge mann. Jeg kommer dit. Det er det som er hele poenget mitt. Du tar poengene alt for fort. Ja, så skjedde det. At Arbeidstilsynet ble så lei. Departementet ble så lei, for de så at dette er jo faktisk ikke unikt i samfunnet vårt. Det alternativen som man da hadde, det var å gå veien om straffeansvar. Anmelde sak til politiet, og disse vet jo utmerket godt at arbeidsmiljøsaker i politiet, de kommer ikke øverst i bunken. Dessuten så har vi en prioriteringssituasjon og straffesakskjedesituasjon i politiet som ikke er god, og med stor sannsynlighet så vil den saken bare dø hen. Da sa myndighetene. Vi innfrir Arbeidstilsynet ønske, for de hadde et ønske. Vi må kunne komme med reaktive tiltak for å tvinge vedkommende. Og det gikk politikeren med på. Og dette er litt viktig for dere som studenter. Nå har Arbeidstilsynet noe mer å fare med. Og det heter, hvis dere ikke har fått det med på den foiden her, så tror jeg jeg skal få det med her. Vi har tvangsmulkt. Det var det fra før også, men det er mer klargjort rettslige grunnlag. Vi har stansing, og dette, overtredelsesgebyr. NB overtredelsesgebyr. I saken med sykehusene i Oslo, så må jeg bare prøve å finne tallene. Jeg trodde jeg tok kopi av det i Oslo i går, men jeg har noe i hodet, men det var noe så. Men endelig vedtak. Nei, ok, da har jeg bare ikke tatt det med i arket, men tok kopi av det.
poenget er det at vi har fått nå en lovbestemmelse. Ja, her fant jeg. Vi har fått en lovbestemmelse som gjør det mulig å tvinge en bedrift ved at arbeidstilsynet kan gi overtredelsesgebyr. Og i denne konkrete saken her, så er det lagt opp til at de skal ha en overtredelsesgebyr som etter loven kan være 15 ganger grunnbeløpet. Er det noen her fra helsesektoren som kan si omtrent grunnbeløpet er 70 000? 85-86, ok? Ja. Så 15 ganger det inntil ditt er det lovlig adgang etter visse kriterier naturligvis for arbeidstilsynet å gi et overtredelsesgebyr. Hva er det da man tas for? Jo, man overtrer det pålegget som er gitt. Hvis man skulle si at man overtrer bestemmelsen, grunnbestemmelsen i forskriften, så må man bruke straff. Men overtredelsesgebyr er at man neglisjerer tidligere gitt pålegg. Det er det man. Og der står det. Arbeidstilsynet kan ilegge en virksomhet overtredelsesgebyr dersom noen har handlet på vegne av virksomheten, har overtrådt bestemmelsen som nevnt i 18.6. ledd. Overtredelsesgebyr kan ilegge selv om ingen enkeltperson har utvist skyld. Overtredelsesgebyr tilfaller statskassen og kan maksimalt utgjøre 15 ganger grunnbeløpet i folketrygden. Ved vurdering av om overtredelsesgebyr skal ilegges, og ved utmåling skal det særlig legges vekt på. Og så kommer noen kriterier. Hvor alvorlig overtredelsen er, graden av skyld, hvis det foreligger skyld, om det foreligger gjentagelse, gjentatt neglisjering av å utføre det man har blitt pålagt, om virksomheten har retningslinjer, instruksjon, opplæring, kontroll eller andre tiltak kunne ha forebygget overtredelsen. Altså er dette et resultat av et ikke tilstedeværende HMS-arbeid, så er det ekstra ille. Om virksomheten har hatt eller kunne ha oppnådd noen fordel ved overtredelsen, en økonomisk fordel. Det er klart at for helseforetak eller styre i sykehuset så er det en stor fordel at vi neglisjerer disse bestemmelsene, for da kan vi bruke pengene på noe annet. Videre, om overtredelsen er begått for å fremme virksomhetens interesser, om andre reaksjoner som følger av overtredelsen blir ilagt virksomheten eller noen som har handlet på vegne av denne. Altså kommer i tillegg til straffansvar, så bør man jo ta hensyn til det. Virksomhetens økonomiske evne og den preventive effekten. Det er her vi snakker om den allmenn preventive effekten. Det vil nok virke oppdragende på andre sykehus, på andre bedrifter, Gardermoen, flyplasser, institusjoner, høyskoler. Det vil nok virke litt oppdragende. Man har skrudd til skruen fordi man vil påvirke atferd. Nå er vi tilbake til det. Påvirke atferd. Hvis ikke regelverket er slik innordnet at vi påvirket atferd, så kan vi droppe det. Og før 2013, så var det min påstand, så var regelverket så omfattende, så uoversiktlig og så lite anvendbart at det ga ikke noen gode resultater på HMS ved de som nektet fullstendig å gjøre noe med HMS seriøst arbeid. Nå har vi fått en opprydning i regelverket. Det er mye mer enkelt, det er garantert opplæring, og det er strenge krav til dokumentasjon, og så har vi et sett av virkemidler, reaktive virkemidler, og den verste har jeg enda ikke kommet til, det er jo straff. Men dette er et veldig praktisk, administrativt, reaktivt virkemiddel som enkelt kan brukes. Veldig enkelt. Og de har da gitt, en del slike overtredelsesgebyr. Dere vil få, jeg lurer på om det er 15. neste samling, at vi skal ha, eller dere skal ha arbeidstilsynet. Det skal jo ha en utmerket orientering for arbeidstilsynet, vi hadde han sist. 15. oktober, ja. 15. oktober så skal dere ha kystberedskap, det interkommunale forurensningssamarbeid med han Kjell Inge Mathisen fra Kristiansund, sivilforsvaret ved Kjetil Nilsen, Stat,
Arnstein Nilsen. Statens stålevern kommer jeg. Og så får vi han fra brannvesenet i Ålesund, som er RITS. Orienterer også brannberedskap til lands og til vanns. Din kollega der. Ja, det er en dags samling bare i oktober. Ikke en dags samling, men på 105, BSK 105 skal det bare en dag. Hvis jeg er, det stemmer det. De to andre dagene skal dere ha 110 antagelig. Ja. Ja, mitt poeng med dette, som er litt viktig for dere, at vi har fått et bedre virkemiddelapparat. Bedre, vi har fått utvidet de reaktive virkemidlene for å presse til bedre HMS-arbeid. Eller for å gjennomføre de tiltakene som er pålagt og vedtatt. Det var et utilstrekkelig reaksjonssystem. Så har vi et sentralt stoff igjen. Ja, kom igjen. Hvor behandles en eventuell anke av et pålegg fra Arbeidstilsynet? Altså, jeg vil tro, dette har jeg ikke studert, jeg vil tro at det er regionkontoret i Trondheim som fatter vedtaket. Og så er det spørsmålet om det er det må jo være departementet da, tror jeg, som er klageinstans. Det har ikke for meg, har ikke selve vedtaksslutningen, for der skal det jo stå klageinstans. Men det er et forvaltningsvedtak og er klageadgang. Det kan ikke fravike forvaltningslovens bestemmelse på det punktet. Så straff. Å bruke straff som reaktivt virkemiddel i arbeidsmiljøsaker er, jeg holdt på å si, sånn som situasjonen har blitt nå, så bør det forbeholdes de ekstreme sakene hvor det lett og tidlig kan konstateres personlig skyld. Jeg tror det. Jeg tror det går den veien. Jeg skal nevne et par saker. Men når det gjelder straff, så er altså situasjonen tvangsmulkt. Vi har tidligere gjennomført tvangsmulkt. Men her har vi stansning, naturligvis. Overtredelsesgebyr. Straff. Men hovedsystemet når det gjelder straff er følgende. Hovedansvaret for HMS-regimet i en bedrift har arbeidsgiver. Men arbeidstaker har også en god del plikter og har medansvar. Men regiansvaret for dette, altså at det er satt i system, det har arbeidsgiver. Og her kommer det. Arbeidsgiver eller en ansvarlig driver. Det kan være satt bort, leid en engasjert disponent, eller en leder, bøter eller fengsel inntil 6 måneder. Det er strafferammen, den formelle strafferammen. Det er det som kan være aktuelt. Men ved særlig skjerpende omstendigheter kan fengsel inntil 2 år anvendes. Bøter eller fengsel inntil 2 år. Vi har noen bedriftsledere, eller noen som har handlet på bedriftslederen, har så hatt så markert avdelingslederstilling, at vedkommende kommer inn i den bestemmelsen, og som har fått ubetinget fengsel. Jeg skal bare referere kort en sak. På Svalbard, så er det i gruvevirksomheten i Svea, så er det jo slik at nede i gruveganger, så er det risiko for metangass. Og i forbindelse med at man driver en ny tunnel i fjellet, så kommer man inn i det området hvor det er gamle tunneller. Og da hadde bedriftsledelsen skrevet klare arbeidsplikter. Hvordan skal den gjennomgangen tas? For da er det høy eksplosjonsfare ved metan. Kommer inn i gasslommer. Og en ansvarlig driver, avdelingsleder på driftssjef, ledelsen satt i Longyearbyen,
Han bodde der inne, han var inne I gruva. De ansatte forholdt han at nå har ledelsen, dette plan for gjennombrudd. Plan for gjennombrudd heter det. Å gå gjennom en sånn vegg. Her plan. Og da sa han kortversjonen og folkelig referert da, det jo dette. Jeg har vært I gruva I 30 år. Jeg vet om han gikk og lukte eller hva, det vet ikke jeg. Poenget var at han neglisjerte det. Og så slår de hull I tunnelen, og så strømmer metan ut, og så det 11 mennesker som da faller bevisstløs om. Og noen lengst ut I gangen, cirka en kilometer ut, de skjønner hva som skjer, og de kjører raskt inn og dropper av og får montert noen masker på de som ligger der. De kan få oksygen, og det 10 som reddes. Så det var en som gikk da, en som ble drept ved den ulykken. Og det var så graverende sett fra HNS-sammenheng, at vedkommende driftsansvarlig, han ble satt under tiltale og dømt, og den gikk også til Høyesterett. Og den sånn førende for alvorlig uoppmerksomhet eller neglisjering av arbeidstryggende bestemmelser I HMS-regimet, at han ble idømt ubetinget fengsel. Han hadde aldri sittet I fengsel, aldri noe politimessig galt med ham. Men det ble reagert fra Høyesterett så skarpt at han måtte sitte ubetinget I 4 måneder. På grunn av informasjon I han hadde, neglisjert informasjonen. Han satt seg over den beskrevne handlingsprosedyr for et farlig arbeid. Jeg går ut for at dere som jobber I tilknytning til rigg og sånt, det masse sånne situasjoner hvor dere utarbeides prosedyrer, og så hvis sånt neglisjeres, så kan du raskt komme inn I et voldsomt ansvar. Og bakgrunnen for dette, å gi så strenge regler, og å effektivisere, eller effektuere et så strengt ansvar, det jo for at man skal påvirke adferden. Så alt dette går tilbake til at vi skal påvirke adferden. Og vi tror jo at, et lite øyeblikk, vi tror jo da at ved at han fikk den straffesaken, og den dommen ble avsagt, så det ingen lenger I norsk gruvindustri, vi har jo ikke så mye gruvindustri igjen, men vi har tross alt noe, det ingen som nå vil ta den type sjanser. Kom igjen. Men hvis informasjonen ikke har logget for han da, logget tilgjengelig for han? Nei, han hadde. Ja, hvis han ikke, så har de ikke kunnet gått så langt. Da kunne de gått et steg høyere. Ja, det kunne være, ja. Men i det, de har ikke gjort nok undersøkelse. Ja, for eksempel. Ja. En god nok risiko og analyse. Ja. Men I dette tilfellet så var det en dokumenterbart gjennomført risikoanalyse av denne konkrete saken. Og det var gitt en arbeidsorder for hvordan det skulle gjøres. Og så sa han at jeg kjente, og han stod jo retten og sier at jeg kjenner jo papiret, men jeg mente at de som sitter på kontoret kan jo ikke vite dette. Dette har jeg drevet med I 30 år. Det var folkelig referert da. Det jo ganske klar sak egentlig. Ja, det en veldig klar sak. Og derfor så blir den kjørt helt opp til Høyesterett. Og blir anket fra begge sider, den både forsvaret. Så sier vi her at det en straffeadgang til neglisjerende arbeidstaker også. Det ikke så veldig ofte det blir brukt. Så jeg tror, men mitt poeng her I denne sammenheng, det jo det at når man da har fått stansningsklar, man har en stansningsrett, man har tvangsmulkt fremdeles som en mulighet, men mer praktisk overtredelsesgebyret, så I forhold til bedrifter, så nok dette med straff. Det tar veldig lang tid. Saken blir ofte ikke prioritert, med mindre du har sånne klare dødsulykker. Det var jo en kjemikalietank som gikk I lufta ned på Sør-Vestlandet. Det der avfallet som ble transportert var sånn kjemikalier, problematisk avfall. Som var ibrang av kaustikk. Ja, var det ikke noe sånt? Ja. Ja. Ble ikke det dødsulykke? Var kanskje ikke. Jeg husker det som var feien. Feien, ja. Ja, feien. Det var bare... Folk var bare syk. Ja, jeg tror han ble bare syk. Det var NRK som gikk inn I en sak der og fant ut hva som egentlig var I... Ja, det stemmer. Det ble jo masse program om det. At folk på feien kjente lukten, og så satt de og... Det var spørsmålet om sånn og sånn. Har det vært noen sånne ulykker her I regionen? På Averøy har det vært en sånn ulykke med en person
Ja. Tankarbeid. Ja, tankarbeid. Så har du vel haft noe på, i Volga med en kran? Så... Ja, vi hadde med kraner på meier, ja. Ja, jeg er klar over det. Ja. Så vi har, ja, kom igjen. Altså, jeg har jo lest en del om diverse hendelser og sånn noe, og det er jo veldig sjeldent at arbeidstaker, selv om arbeidstaker faktisk bevisst har brutt ja. Styret, ja. Ja. Så blir det ofte gått til lederen, ja, hvorfor stopper ikke du det her? Ja, ja, ja. Det er faktisk ditt ansvar å se til at de følger det, ja. Og stoppe de hvis de ikke gjør det. Så det går gjerne til leder uansett om en person blir mistet ute. Ja, jeg synes kanskje man... Jeg kjenner ikke så mye til arbeidslivet i den grad som jeg gjorde før, da, men denne type saker. Men jeg synes også det hadde et inntrykk, en periode i hvert fall, at det var veldig lett. Og dette har vi jo vel, vi vet om det, men det er jo ledelsen som har egentlig ansvaret. Men jeg tror kanskje det er endring på gang. Jeg tror ikke. Jeg synes det er... Jeg tror kanskje gass- og oljeindustrien er en sånn... går i bresjen og ser at det er jo livsfarlig virksomhet, så vi må selv ha vår egen, ivareta vår egen interesse. Altså hvis virksomheten er farlig nok, så tror jeg nok at arbeidstaker også er veldig klar på at her kan man ikke slunte unna. Men dette kan sikkert dere mer om det. Det er selve straff. Det siste jeg vil si til når det gjelder straff, det er og her må jo politiet beklage. Vi har fått en situasjon hvor det er så mange saker av forskjellig karakter som får en veldig lang straffesakskjede. Blir ikke prioritert, kommer ikke opp, med mindre de veldig, skal vi si, mediefokuserte store sakene der kom, de kanskje fram i bunken. Men derfor tror jeg det er mange betenkeligheter ved å få arbeidstilsynet til å ha så stor full makt at de kan gi overtredelsesgebyr. Men jeg tror faktisk at det var nødvendig. Nødvendig. Ja, det var da vet jeg ikke om jeg har med på den. Rettspraksis. Ja, nå har jeg vært litt inn på det. Vi kan ikke snakke om rettspraksis uten å gjøre et sidesprang til foretaksstraff. Vi har altså for 10-12 år siden, så fikk vi inn i straffeinstituttet. Så fikk vi inn i straffeinstituttet en adgang for å, eller adgang til å gi foretaksstraff til virksomheten som sådan. Og det er jo aktuelt. Det er jo høyest aktuelt ved disse. La oss si Rikshospitalet da. Altså det er jo slik at for eksempel også politiet fra tid til annen må vedta et forelegg eller for å bli idømt. Kan også være straffesak. Altså i hovedretten, hovedforhandling. Så kan altså politiet også bli, som andre organer, bli idømt en straff, et foretaksstraff. Og det hender jo. Alle politidistrikter tror jeg har måttet bite det sure eplet og for en eller annen gang og så fått vedtatt et foretaksstraff. Så foretaksstraff, som er relativt nytt, det gjør det bevismessig så mye, mye enklere. For da slipper man å føre bevis for den enkelte subjektive skyld. For det er jo altså slik i strafferetten, for at du skal kunne straffes for en handling som innebærer en overtredelse av en lovbestemmelse som er klausulert med straff, så er det en bevisbyrde for aktoratet at du faktisk kan bebreides for at du gjorde det du gjorde. Du må enten ha utvist du må tilfredsstille de objektive skyldkravene i straffebudet, og så må du i tilfelle ha utvist subjektiv skyld. Det er grunnvilkåret for å straffe noen. Men i foretaksstraffen så slipper man det, fordi det er bedriften AS som har valgt å gjøre en handling som er i bedriftens interesse, som regel økonomisk interesse, og derved overtrådt en straffelagt bestemmelse, men du stiller ikke beviskrav til å utvise subjektiv skyld for en leder eller ansatt i bedriften. Så foretaksstraff er også en del av den utviklingen vi har sett i arbeidsretten. Kan absolutt alle organisasjoner forelegges en foretaksstraff? Ja, da måtte jeg sjekke for eksempel... Jeg ser på meg type regjering, storting, eller stortinget, men regjering og... Er det en organisasjon som har et ansvar i forhold til
et arbeidsgiveransvar, kongehuset for dette skyld? Kongehuset kan det ikke, på grunn av grunnlovsbestemmelsen om at kongen hadde immunitet. Men det er en særordning i seg selv. Men spørsmålet er om du kan gi foredragsstoff til staten som sådan. Det er jo slik at der vil det bli... Du kan godt tenke deg at foredragsstoff er gitt til kommunaldepartementet. Så departementsnivå vil kunne gå, vil jeg tro. Jeg vet ikke, jeg tror vi har hatt saker hvor fylkeskommuner gir lagt foredragsstoff. Tar jeg ikke helt feil? Jeg måtte sjekke det foredragsstraffbestemmelsen. Det har jeg liksom ikke, men det er et godt spørsmål. Men i alle fall det normale virksomhetsliv da, på lokalt og regionalt nivå, som er i foretaksregistrert med. Spesielt da, men kongehuset er jo også underlagt regler om arbeidsmiljølov. Er det ikke det? Ansatte. Ja. Men poenget at kongen og kongelige kan ikke straffes. Men spørsmålet om du kunne ilegge det kongelige hoff foretaksstraff. Ja, det er godt å slutte snart på den tiden. Ja, reis spørsmål med beredskapshus, hvorfor ikke det er kongehuset? Ja. Men vet, ja. Ja. Hoffmarskall som øverste arbeidsgiver i forlåte. Kan du si? Det var han som er disponent. På kongens vegne, ja. Nei, han har ikke det. Han har ikke det, vet du. Men det som er nok langt mer aktuelt, det som er mer, som sikkert er anvendbar, hvis det er vanskelig eller får knyttet seg til hoffet, så vil jo arbeidstilsynets regelverk gjelde for arbeid i hoffet. Det er riktig. Men mitt poeng, det var i forhold til selve grunnlovens immunitet knyttet til kongene. Ja, helt til slutt så kunne jeg tenkt meg også fått litt tilbakeblikk på hvordan er HMS-arbeidet der hvor du jobber. Har du kommet på dette kurset og synes i de 3 timene vi har hatt i dag, er dette noe nytt eller er det velkjent for din arbeidsplass? Kjapp runde på det før vi avrunder. For sykehuset, hvordan er det HMS-arbeidet, er det... Har du godt kjennskap til det og vel fortrolig med det? Er det godt i system, vel kjent? Det er jo i system, altså vel kjent. Jeg har jo vært på sånn 40-timers kurs ja. En gang. Men så der blir jo drevet. Men det sykehuset kan vi si etter at vi ble Helse Møre og Romsdal. Ja. Det begynner å bli så stort, for det er så langt. Det er en annen forventning, at det er så langt opp. Det er så langt til Ålesund. Det er langt dårlig, ja. Så, men det er klart vi har saker som vi jobber med, og, men strukturen ja. Ligger der. Strukturen ligger der. Ja. Og ja, hva sier de i Vegvesenet? Vi er på anlegg jobber vi etter byggereforskriften. Ja. Det er vel sett. Men du sitter jo i Molde på administrasjon, regionadministrasjon er vel det da? Og dere går helt opp til Steinkjær eller noe? Trøndelagsfylke og Møre og Romsdal. Og totalt ansatt på administrasjonen? 800 totalt sett i regionen. I regionen, men i Molde så sitter det hvor mange? Par hundre. I fylkeshuset? Nei. Ja, på to lokasjoner. To lokasjoner. Ja. HMS-arbeidet her da? Hvordan funker det? Det fungerer bedre ut på anlegg enn det fungerer i på en måte, kontor. Ja. Landskap, ja. Ja. Men de er veldig flinke på tilrettelegging, altså de kravene du har på tilrettelegging, enten du sitter i rullestol eller om det... Mm. Ja. Du jobber godt og bra. Er det noen her som føler at dette er relativt ukjent? Altså, er på en bedrift hvor dette er ikke... Hva sier du? Nei, hos oss i Mofa er det veldig spesielt fordi
Vi jo på en måte alle leid inn til Novo som oljevernoperatører og sånt. Så det vil si de som jobber for oss, til daglig ansatt for eksempel her i byen hos Auto 88, ja. Bilmekaniker eller på delelager. Ja. Men så snart de kommer inn i Novo-sammenheng, så det med underlagt HMS-krav som stilt på vestbase, som stilt på båt, som stilt altså i offshore-sammenheng. Og der det stort. Ja, der det stort, men der det, der det ting på stedet, det ikke det? Ja. Kan du snakke litt høyere? Vi veldig velorganisert sånn, vernerunde, som for eksempel... Ja, repeter hvor du er en. Jo, jeg kan inspeksjonsbedrift. Men det vi ser, vi havner ofte mellom petroleumsindustrien og det vanlige næringslivet. Og det ser vi holdninger og oppfattelsen av HMS er enormt forskjellig fra petroleumsindustrien, hvor den veldig bra og innenfor alle rammer og veldig kontrollert. Der den flyr mer og mer... Ja, det kommer an på folket rett og slett som jobber her, om det er en HMS-kultur. Ja. Så det er mye mer systematisk i oljeindustrien? Ja, det er mitt inntrykk, og jeg tror nok at vi hadde, jeg tror ikke vi hadde hatt det HMS-regimet i Norge hvis ikke det hadde vært for olje og gassen kom. Det tror jeg er mitt bestemt. Ja, er det flere som har noen erfaringer eller synspunkter på egne bedrifter? Hvordan er det med deg? Er du på syg... Nei, du... Hva? Ja. Jeg jobber offshore. Offshore? Nei, jeg er ikke helt enig i det du sier da. Nei vel? Det er masse ting som går på økonomi i forhold til HMS. Det er til en viss pris. Til en viss pris, ja. Vi produserer kanskje for 150 millioner i døgnet. Og da sier jeg selv at det skal litt til for at vi skal gå ned på produksjonen, for å si det sånn. Ja. For å utbedre ting. Så det er ofte vi møter litt forskjellige... Ja, vi har våre ting som er viktige, sant? Og så med hensyn til økonomi. Men du er ute på en rigg. Ja, og der er det et separat HMS-miljø går ut fra. Det er eget utvalg der ute, og det er egen verneombud eventuelt. Det er veldig bra apparater rundt hjem, men det er av og til å komme i konflikt med økonomi. Og sånn som nå har vi en stor sak på en pågave med hørselsskada. Ja. Og det er en langt lærhet å bleike for å komme rundt hjem. For at det, ja, la oss si sånn 50 millioner koste i hvert fall liksom første omgang å få ordnet det. Og da må vi ned med produksjonen som vil medføre selvfølgelig tappte inntekter. Og det er litt en sånn kamp der da, i forhold til økonomi på ene siden og HMS på andre siden. Ja. Så det er ikke helt riktig sånn som... Men du, hvis du er verneombud der og med utvalget der ute, sier at her går vi for å gjøre et tiltak, og så sier at økonomi ikke er. Men hvem er det som prosederer eller avgjør at økonomi i hensyn, er det der ute på riggen eller den her? Egentlig så er det ofte fra land, at nå skal vi vente til vi er innhentet og nok opplysninger om det og det og det, for å, liksom det er treneringsprosess, vil jeg si at det er. Vi vet hva som skal gjøres, men det blir på en måte trenert. Ok, så et kostbar inngrep på å stoppe produksjonen, altså i et døgn, den blir ikke tatt av plattformsjefen? Nei, det er egentlig ikke. Det skal planlegges fra land, føringen ut. Er det arbeidstilsynet som regulerer der ute også? Nei, det er petroleumstilsynet, ja. Men det, det har jo samme struktur egentlig på apparatet. Men det som er på gråsona her, for det er støyskader, var det sant? Ja. Og så er det jo litt sånn som vi sa innledningsvis her, at det er krav til dobbelt hørselvern i utsatte zoner. Ja vel. Og så er det liksom enkelte usikre på om de har brukt dobbelt hørselvern, sant? Og er det da deres egen feil, eller? Men du, hva er et dobbelt hørselvern? Er det to øreklokker som står utenpå vannet? Nei, det er ikke det. Det er ørplugger pluss ørepåker. Ok. Synes du ikke jeg gjør meg på to sånne? Kom igjen! Hei,
för vi sliter ju lite med det samma. Vi har ju massa folk ute på offshore-installationer och det är mycket stöj. Problemet är att kunna dokumentera att det är där de har fått skadan i så fall, om de har fått nedsatt hörsel. Mm. Ja. För det kan lika gärna vara att de kör bil med högt stereoanlägg på eller att de håller på hjemme med något som är stöjande. Akkurat, akkurat. Och det är så vanskelig att veta, och plus att du får en naturlig sväckelse av hörseln med ålder. Ja. Så det är väldigt vanskelig grej. Jag skjønner det. Men här kommer fram noen artige eksempler, kom igjen. Kan det være at du får forskjellige svar på det spørsmålet? Avhengig av hvor hen i organisasjonen du spør? Ja, det er nok det. Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok. Det høres slik ut da. Det er en helt annen oppfatning. Til ledelse og arbeidere, for å si det. Ja, det er. Og det er jo, det ligger jo en risiko for en forskjellig virkelighetsoppfatning. En ledelse er vant til, når de forholder seg til regelverk, jeg vet jo godt det som er satt som toppsjef da, at da tror du at tingene er sånn. De omtrent som i departementet, de tror at når de har gitt en forskrift som regulerer samfunnet ute i Nord-Norge, så tror de at tingene er slik i Nord-Norge. Men de er jo ikke slik. I Nord-Norge så blåser det mer, og veiene er ofte stengt, og virkeligheten i bygda er noe helt annet enn det du ofte tror. Så din oppfatning av hvordan tingenes tilstand er jo veldig avhengig av hvor står du og ser. Veldig avhengig. Det må vi innse. Det er et psykologisk fenomen. Det er jo litt merkelig da, vil jeg jo si, at det går signifikant, ikke sant? Vi må ta folk som holder på. Men det er litt merkelig at den kan vride sånn da. For jeg tenker at når du ser over tid da, så kan man ha vært i direkte kontakt med støyene, og så er det mulig på en måte. Ja. Jeg har stått utsikt på det. Det er liksom, det toget er så tungt å få i gang, liksom. Men det blir tatt på alvor, da, og vi har gode apparater inntil, og sånn, og så. Ok, da tror jeg vi avrunder. Jeg trodde at det skulle avrunde klokka 11:30, og at jeg skulle begynne på ny sekvens klokka. Men det er hjem for dere. Det er helg. Det er helg, ja. Og så har dere alt klart ved en oppgave. Ja, det er spørsmålet. Kom igjen. Det blir spørsmålet. Ja. Jeg lurte på, mener du den offentlige beredskapsapparatet er hensiktsmessig organisert? Mener du på landsbasis da, for staten, eller mener du i fylket? I ditt fylke. I ditt fylke, okay. Ja. Ta konkrete eksempler eller ting som. Det får en refleksjon om hvordan ser du tingene i nærområdet ditt. Så du slipper å studere sivilforsvaret på Østland og så videre. Nei, da skal i morgen få bekreftet alle avtalene på den 15. Jeg har jo snakket eller sendt ut mailer. Så jeg blir ikke her den 15. Men da vil Geir være her. I Molde i hvert fall. Og da skal det være slik at de foredragene som er skissert, de vil gå sin gang. Får du lagt frem en sånn timeplan da? Eller sånn? Det vil dere. Det skal jeg sørge for. Men det står vel allerede hva den skal inneholde. 15. oktober så er det kystberedskap. Nei, jeg tror ikke den er sendt ut i hele sin form, fordi det er så uklart hvem kan ta den og den forelesningen. Men det som det er lagt opp til nå, det er kystberedskap fra morgen av. Interkommunalt forurensningssamarbeid, det er brandsjef Kjell Inge Mathisen Kristiansund. Så får vi sivilforsvaret fra Anstein Nilsen, med Kjetil Nilsen. Og statens strålevern, altså atomberedskap, det får dere to timer. Og så får dere brandberedskap til lands og til havs fra han. Heter han Øyvind Nilsen? Han er i Ålesund. Nei, ok. Men det spiller jo ingen rolle. Det er det som står på kjøreplanen neste sammenheng. Og da vil dere som hittil få kjøreplanen på Frontøy. Og så vil dere få utsendt forelesningene. Og alt det vi har holdt av forelesninger sammen med meg nå i disse dagene, det er lagt ut på Frontøy, har jeg fått bekreftet i dag. Er det noe som jeg burde vite, som vi burde justere på, eller noe sånt, så som jeg er fagansvarlig for 105? Det er det som er mitt oppdrag. Så la jeg få vite. Lykke til med oppgaven. Og for øvrig studie.
Det gleder meg å høre at dere ikke synes at dette forferdelig. Men nå har kanskje jeg forskuttert konklusjonen, kanskje jeg sa det dere burde si. Fordi at det jo tunge biter, da. Det innledende det med nasjonal organisering og regelverk og så videre. Ok. Lykke til!